Aggregering av etterspørselskurver og funksjoner med horisontal summering. Ifølge mikroøkonomisk teori består markedet av to typer aktører, nemlig konsumenter og produsenter. Og det er vanligvis mange av begge deler. Ved fri konkurranselikevekt forutsetter vi at antallet av begge er så stort at ingen av dem kan påvirke markedsprisen. Hver konsument har sin etterspørselskurve, og hver produsent sin tilbudskurve. Hver enkelt etterspørsels- eller tilbudskurve utgjør bare en liten del av markedets etterspørsel eller tilbud. Markedets etterspørselskurve er summen av alle de individuelle etterspørselskurvene. Markedets tilbudskurve er summen av de individuelle tilbudskurvene. Når vi summerer mange individuelle bidrag til et kollektivt fenomen, som det markedets tilbud og etterspørsel er, kaller vi det aggregering. Aggregering er det samme som summering. I denne presentasjonen skal jeg gå igjennom hvordan vi aggregerer mange individuelle etterspørselskurver eller funksjoner for å komme frem til markedsetterspørselen. La oss si vi ønsker å finne markedets etterspørsel etter banan. De individene vi har samlet informasjon om er individuelle husholdninger, dvs. Grupper av mennesker som opererer med et felles matbudsjett og kjøper og konsumerer mat i fellesskap. Her har vi valgt ut tre husholdninger som også er familier, nemlig familiene Strand, Li og Fjell. Som vi ser har de ganske forskjellige etterspørselskurver for banan. Dette gjenspeiler at de har forskjellige behov og preferanser, og kanskje også forskjellig kjøpekraft. Det lærer vi mer om senere. Vi summerer disse kurvene i et felles diagram, som kalles et markedsdiagram. Når vi summerer, må vi flytte alle de individuelle kurvene over i det felles markedsdiagrammet, og sette dem sammen slik at de blir til en felles kurve. En spesiell utfordring knyttet til dette er at det er forskjell på den aller høyeste prisen disse husholdningene er villige til å kjøpe bananer for. Vi ser at grensen for familien Strand er 11, og la oss si at enheten for priser her er kroner per kilo. Grensen for familien Li er 9, og for familien Fjell er 5. Dette leser vi av på prisaksen, som er den vertikale aksen, andre aksen. Denne linjen markerer skillet mellom over og under 11 kroner per kilo. Er prisen høyere enn dette, er etterspørselen fra disse tre familiene null. Ingen av dem er villige til å betale så mye for banan. Men for alle priser under 11 kroner per kilo, etterspør familien Strand bananer. Derfor begynner vi med å flytte deres etterspørselskurve over i markedsdiagrammet. Og der er den på plass i markedsdiagrammet. Den neste linjen markerer skillet mellom over og under 9 kroner per kilo. Så snart prisen synker under 9, blir det to familier som etterspør bananer. Vi ser altså at antallet aktører i markedet er avhengig av prisen. Vi får forskjellige etterspørselskurver avhengig av hvor mange aktører det er som er til stede i markedet. Så lenge det er to familier som etterspør bananer, må vi summere de to etterspørselskurvene som tilhører dem. Det gjør vi ved at vi flytter etterspørselskurven til familien Li bort til markedsdiagrammet, og knytter den til etterspørselskurven til familien Strand, der prisen er 9. Så, der er den. Den felles kurven begynner der P er 9, og slutter i det punktet på mengdeaksen, altså førsteaksen, som representerer summen av hva begge familiene etterspør når prisen er null.
La oss gå tilbake til de individuelle kurvene. Vi ser at når prisen er null, etterspør familien Strand 3 kilo bananer. Og kanskje det er per uke. Familien Li etterspør 6 kilo bananer. Summen av dette er 9. Så den aggregerte etterspørselskurven strekker seg ned til punktet på mengdeaksen der mengden er 9. Til slutt markerer vi skillet mellom over og under 5 kroner per kilo. Hvis prisen er under 5, er også familien Fjell til stede i markedet og etterspør bananer. Når vi skal legge til deres etterspørselskurve i markedsdiagrammet, må den legges til den aggregerte kurven for familiene Strand og Li. Da er alle tre på plass. Kurven knyttes til den aggregerte kurven, der prisen er 5, og stråler derfra ned til det punktet på mengdeaksen som representerer summen av hva alle tre familier etterspør når prisen er 0. Det er Strand 3, Li 6 og Fjell 4, til sammen 13 kilo bananer i uka. Den delen av de respektive kurvene som er under den aggregerte kurven gjelder ikke, for der er det andre aktører til stede i markedet som vedkommende kurve ikke har med. Når vi ser bort fra disse linjestykkene, står vi igjen med en felles etterspørselskurve som har et knekkpunkt for hvert sted hvor en ny individuell etterspørselskurve er knyttet på. Vi kan altså dele den aggregerte kurven inn i intervaller, og her deler vi inn i prisintervaller med forskjellig antall bidrag til totalsummen. De aktuelle prisintervallene er P større enn 11 med 0 familier, P mellom 9 og 11 med 1 familie, P mellom 5 og 9 med 2 familier, og P mellom 0 og 5 med 3 familier. Nå skal vi summere de samme individuelle etterspørselskurvene algebraisk. Da trenger vi funksjonene til de forskjellige grafene. Siden de individuelle etterspørselskurvene er lineære, kan vi enkelt finne funksjonene deres med utgangspunkt i skjæringspunktene med aksene. Vi skal ikke bruke tid på å forklare hvordan vi gjør dette, men du kan sjekke selv ved å sette koordinatene til skjæringspunktene med aksene inn i formlene på oversikten «Nyttige formler og regneregler». Det er enkelt å lese koordinatene rett ut av diagrammene foran. Her er funksjonene regnet ut slik at vi får pris som en funksjon av mengde. Det kaller vi å sette etterspørselsfunksjonene på prisform. Det er naturlig når vi tegner grafene inn i et diagram med mengde på første aksen og pris på andre aksen, som er normen blant mikroøkonomer. Men som vi har sett, når vi summerer individuelle etterspørselskurver, da summerer vi horisontalt. Det er fordi det vi summerer er mengder, ikke priser. Det den aggregerte etterspørselskurven skal vise er total mengde gitt prisen, ikke omvendt. Så hvis vi begynner å legge sammen disse funksjonene på denne formen her, får vi samlet pris gitt at alle familiene kjøper samme kvantum. Det blir feil. Vi må snu funksjonene så vi får dem på mengdeform i stedet. Tar du utgangspunkt i skjæringspunktene med aksene, kan du regne deg direkte fram til etterspørselsfunksjonene på mengdeform ved å snu koordinatene. Men det skal vi ikke gjøre her. Nå tar vi utgangspunkt i funksjonene på prisform og snur dem i et par enkle trinn. Jeg vil vise det for alle de tre individuelle etterspørselsfunksjonene. Vi begynner med familien Strand. Første trinn er å flytte x-leddet og p-leddet så de bytter plass. Siden vi ønsker x alene på venstre siden av likhetstegnet, må vi kvitte oss med tallet foran.
Det gjør vi ved å multiplisere gjennom hele ligningen med den inverse av dette tallet. Siden tallet er 11 tredeler, ganger vi med 3 elvedeler. Resultatet blir da at x er lik 3 minus 3 elvedels p. Vi gjør likeens for familien Li. Her blir x lik 6 minus 2 tredjedels p. Og til slutt familien Fjell. Her blir x lik 4 minus 4 femdels p. Så summerer vi, men først må vi dele inn i intervaller. Det første intervallet er p større enn 11. Da er x lik 0, siden ingen av de tre familiene vil betale mer enn 11 kroner kiloet for bananer. Hvis p er mellom 9 og 11, er etterspørselen lik etterspørselsfunksjonen til familien Strand, det vil si x lik 3 minus 3 elvedels p. Vi har inkludert punktet på p-aksen der p er lik 11 i intervallet under 11. Vi kunne like gjerne inkludert det i intervallet over. Men så lenge funksjonene er kontinuerlige, er det hipp som happ. Hvis p er mellom 5 og 9, er etterspørselen summen av etterspørslene til familiene Strand og Li. Det finner vi ganske enkelt ved å summere konstantleddene 3 og 6, og dessuten summere parameterne foran p-ene 3 elvedel og 2 tredjedel. 3 og 6 er 9. Summen av brøkene 3 elvedel og 2 tredjedel er verre å regne ut. Svaret er 31 33-deler. For å komme dit måtte vi gå veien om å finne minste felles multiplum av nevnerne, som i dette tilfellet er produktet av de to nevnerne, 11 ganger 3. Resten får du finne ut selv. Men resultatet er at x er lik 9 minus 31 33-dels p. Dette gjelder altså så lenge p er mellom 5 og 9. Hvis p er mellom 0 og 5, er etterspørselen summen av den aggregerte etterspørselen til familiene Strand og Li og den individuelle etterspørselen til familien Fjell. Konstantleddene vi skal summere er 9 og 4, mens parameterne vi skal summere er 31 33-deler og 4 femdeler. Summene av disse tallene er henholdsvis 13 og 287 165-deler. Igjen var det umulig å forkorte brøken, så vi har endt opp med en brøk der nevneren er produktet av de to opprinnelige nevnerne. Det går selvsagt an å forenkle de endelige etterspørselsfunksjonene ved å dividere ut brøkene til desimaltall med et passende antall desimaler. I praksis bruker vi ikke slike kompliserte etterspørselsfunksjoner. Vi lar nesten alltid etterspørselen være lineær i våre modeller, selv om det er en lite realistisk antakelse. Men en lineær etterspørselsfunksjon kan likevel være en ganske god tilnærming. Vi ser at etterspørselskurven med alle knekkpunktene, her antydet med tynne stipla linjer, ligger ganske nær den enkle etterspørselskurven uten knekkpunkt. Etterspørselsfunksjoner er vanskelige å observere i virkeligheten, fordi mesteparten av kurven er skjult. Det finnes ikke data for dem. Alt vi kan observere er hvordan markedet varierer fra dag til dag eller gjennom året. De variasjonene kan være ganske små, særlig hvis vi har et stabilt marked. Men innenfor de intervallene vi kan observere, som er innenfor variasjonsområdet for priser og mengder omsatt i det virkelige markedet, kan antakelsen om en lineær etterspørselsfunksjon være helt grei. Kanskje dette er grensene for variasjonen vi observerer i dette markedet. Her er den lineære etterspørselskurven en god tilnærming. Den lærdommen vi skal ta med oss fra denne summeringen, er at når omsetningen synker etter en prisøkning,
kan det skyldes både at noen helt slutter å etterspørre godet, som etterspurte det før, og at andre reduserer etterspørselen sin. Og så oppsummerer vi. Etterspørsels- og tilbudskurver settes vanligvis på prisform, fordi det passer med aksene i markedsdiagrammet. Normen er å la første aksen representere omsetning eller kvantum, og andre aksen representere pris. Skal vi summere funksjonene algebraisk, må de settes på mengdeform. Det er fordi det vi aggregerer er mengdene konsumentene etterspør. Når vi aggregerer etterspørsels- og tilbudskurver, summerer vi dem horisontalt. Både ved grafisk aggregering i markedsdiagrammet og ved algebraisk summering av funksjonene, må vi huske å dele oppgaven inn i intervaller, fordi antall konsumenter som etterspør gode er avhengig av prisen.